Hvor ofte har ikke dette skjedd med deg? Oi, sånn. Og hun som var borte, merket ingenting! Hvor ofte har ikke dette skjedd med deg? Oh my god! Ok! Heldigvis for deg! Og deg! Oi! En annen fordel med svamp er at det også kan brukes som mordvåpen. Det er også lov, og jeg bruker svamp hver dag.